Festningsmarsjen Oscarsborg er en 12 kilometer lang turmarsj med guiding. Marsjen er lagt opp i et folkehelseperspektiv, og den passer alle aldersgrupper. Den starter på Heer i nordøst og går via 8 skanser ned til Sundbrygga. Her fraktes turgjengerne med båt over til Oscarsborg og til festningsanleggene på Håøya i vest. Marsjen kom i stand i 2014 på initiativ fra tidligere festningskommandant Stein Erik Kirkenes, som sammen med festningsgard Torstein Aamodt, Frogn Historielag, Oscarsborg Festnings Venner og Frognmarkas Venner inngikk et militær-sivilt samarbeid. Deltakerne ankommer til Heer barneskole. Etter en kort runde med informasjon deles de 250 deltakerne opp i grupper. Hver gruppe får en guide og en veiviser. Første stopp er Heer skanser, fullført i 1902. Heer nordre skanse er i dag gjemt under en liten grusbane. Her sto det tyske Krupp og franske Schneider Canet feltkanoner til forsvar mot angrep fra Ski og Ås over Tomtersletta. Disse kanonene står i dag på Oscarsborg festning. På midtre skanse var det kaserne og brønn. Alle skansene er bygget for å avverke direkte angrep på Oscarsborg. Spesielt fokus hadde de på hovedveien i øst og på Østfoldbanen. Midtre skanse har en posisjon som gir full oversikt over Tomteresletta og feitbygda mot Ås og Ski. Kong Haakon besøkte Heer skanse under en større feltøvelse i februar 1907. Søndre skanse var bestykket med 3 kanoner og dekket området fra Gislerud til Dyrløkke. Heer skanser har kun vært mobilisert i forbindelse med unionsoppløsningen i 1905. På Kringerud sto det 6 franske Hotchkiss 6,5 mm mitraljøser. Disse skulle sammen med Seiersten skanse hindre fremrykning over Skorkeberg og Ullerudsletta, ferdigstilt i 1901. Mitraljøsestillingen var i bruk 9. april 1940. Da var de bemannet av folk fra skytterlaget i Frogn. De skjøt mot de tyske flyene som bombet Oscarsborg festning. Anleggene her må ses i sammenheng med den største forsvarslinjen som går fra Fredrikstad i syd til Kongsvinger i nord. Med den handlekraftige Christian Michelsen som statsminister bryter Norge ut av unionen med Sverige 7. juni 1905. Norge hadde gjennom en kraftig opprustning av militæret gjennom 1890-tallet stor militær kapasitet og var nå mobilisert for krig. I tillegg klarte ikke Sveriges aldrende og lite handlekraftige monark Oscar den 2. å samle riksdagen til mottiltak. Seiersten skanse er et fort etter en åpen fransk modell med 400 meter forsvarslinjer som strekker seg fra Veisvingbatteriet og videre 150 meter nord for skansen. Fortet ble bygget av steinarbeidere fra Bohuslän og sto ferdig i 1900 med forlegningsrom og brønner. Skansen, som er bygget på Drøbak Sogn sin prestegård, har kun vært mobilisert én gang i 1905. Eiendommen ble ekspropriert av Forsvaret i 1897. Det kan nevnes at en av sogneprestene her, Johan Gude, var onkel til vår berømte maler Hans Gude. På besøk hos onkelen malte han mange Drøbak-motiver. Et av yndlingsmotivene var utsikten mot Håøya, sett fra Tverkjegla gård. Mest kjent er han nok likevel fra samarbeidet med Adolf Tidemann, som resulterte i brudeferden i Hardanger. Gude besøkte Drøbak mange ganger opp gjennom livet, og hans siste møte med Tidemann fant sted her. Fra prestegården er det kun én bygning tilbake, stabburet. Det står i dag på Follo museum. Veisvingbatteriet ble fullført i 1896 og er bestykket med 4 Armstrong munnladningskanoner. 3 av disse, med 226 mm kaliber, sto tidligere på Oscarsborg festning. De ble overflødige da de 4 nye Krupp-kanonene Moses, Aaron, Josva og Methusalem sto ferdige i 1895. Den siste kanonen med en 267 mm kaliber, kalt Norgeskanonen, sto på Vippetangen i 20 år før den ble flyttet hit. Oberst Nils Jørgen Gregersen, som også var stortingsmann, avsluttet alle sine innlegg på tinget med å si:
For øvrig mener jeg at Norgeskanonen skal flyttes til Oscarsborg. Anlegget hadde i tillegg mitraljøse og luftvernstillinger med 40 mm Boforskanoner. Under ledelse av Hans Solli ble luftvernkanonene brukt den 9. april mot tyske fly som bombet Oscarsborg. Dette ga så store skader på flyene at den tyske flygeneralen Erhard Milch overveide å avbryte hele operasjonen. Et av flyene nødlandet på et jorde på Holt gård. 9. april 1940, 38 minutter over 3 om natten, går alarmen på Borgen. Etter ordre fra kommandant Birger Eriksen er 3 hurtigskytende 15 cm Armstrong kanoner på Hopås klare til kamp. 38 minutter over 3 om natten går alarmen på Borgen. Signalstasjonen på Filtvet melder at 5 fartøy i kjølvannslinje er på vei inn fjorden. Enger får beskjed om at når det første skuddet faller fra Krupp-kanonene, er det fri ildgivning fra Kopås. Husvikodden bestrykningsanlegg hadde 2 hurtigskytende 57 mm Cockerill-kanoner. Minefeltet var i bruk frem til 1990, da ble det fjernet av Forsvarets minedykkertropp. På Sundbrygga serveres turdeltakerne forfriskninger mens de venter på neste båtavgang til Oscarsborg. Foran kommandantboligen på festningen får turgåere anledning til å spise nistepakken sin, hvile slitne føtter og få litt frukt. Det første initiativ til å bygge festningsanleggene mellom Sand og Drøbak kom fra kong Kristian den 4. i januar 1628. I 1642-43 ble det bygget stillinger til 6 kanoner på Søndre Kaholmen. Dagens festning ble påbegynt i 1844, og via flere moderniseringer sluttført i 1901 med det nye torpedobatteriet. Så kommer 9. april 1940. 5 tyske angrepsstyrker passerte Jylland 8. april og seilte mot Narvik, Trondheim, Bergen, Kristiansand og Oslo. Mot Oslo seilte Blücher, Lützow, Emden og 8 minesveipere, samt 3 destroyere, Møve, Condor og Albatross. Det norske oppsynsskipet Pol 3 ved Færder var skutt i brann, og kapteinen Leif Velling Olsen var drept. Han var den første nordmannen som falt i 2. verdenskrig. I tett tåke seiler gruppen uanfektet inn Oslofjorden, på tross av skarp beskytning fra Bolærne og Rauøy fort. Herfra fortsetter 5 fartøy mot Oslo. På Oscarsborg festning skjærer oberst Birger Eriksen gjennom et ikke fungerende byråkrati og samler en styringsgruppe på sitt kontor og får bemannet skanser og hovedfortet klart til innsats. På spørsmål om dette var en riktig avgjørelse faller de historiske ordene fra oberst Eriksen. Det blir krigskorset eller krigsrett. Klokken 04.21 braker det løs. Blücher får 2 fulltreffere fra Moses og Aron, pluss et 40-talls treffere fra Kopås. Skipets rorsystem blir ødelagt, men skipsføreren styrer videre ved hjelp av skipets 3 fremdriftspropeller. 2 kvinner i Drøbak omkommer av rikosjetter fra granater i skuddvekslingen. Den 1500 meter lange Chetéen ble bygget mellom 1874 og 79. Det gikk med 320 000 kubikkmeter med stein. Arbeidet ble utført av norske straffanger. Den hindrer adkomst inn Vestfjorden og presser fartøyene forbi torpedobatteriene. Torpedobatteriet er ferdig bygget i 1901 som en siste sikring mot Oslo, i og med at Akershus fort var nedlagt. Kvelden den 8. april tilkalte oberst Eriksen den pensjonerte tidligere sjef for torpedobatteriet, Andreas Andersen. Han fikk bemannet det underjordiske utskytningsrommet. Den tyske marines etterretningstjeneste visste ikke om torpedobatteriet. Det gjorde imidlertid hærens E-tjeneste, men på grunn av dårlig kommunikasjon er denne informasjonen ikke tilgjengelig for marinen. Klokken 04.30, da Blücher befinner seg tvers av Nordre Kaholmen, fyres det av 2 torpedoer. Begge treffer Blücher, den ene midtskips og den andre akterskips. Det hele er over i løpet av 12 minutter. Fartøysjefen tror ennå at skipet kan reddes og ankrer opp rett sydøst av Askholmene.
Et av skipets ammunisjonsrom eksploderer, og ildsøylen når opp til mastetoppen. Blücher får etter hvert stor slagside og går ned klokken 06.22, ca. 1000 mann omkommer. H-øyas sørlige halvdel ble kjøpt av forsvaret i 1891 for 60 000 kroner. Arbeidet med å bygge Haubitz-batteriet med 428 cm Whitworth krombaneskyts startet. Plateauet her er fullt av grunnmurer etter messer, kaserner, verksteder og ammunisjonshus. På plateauets vestside er retterstedet hvor 6 unge motstandsmenn ble henrettet i 1940. Nedre og øvre toppbatteri bestod av i alt 8-12 cm bakladerkanoner. Tyskerne sendte noen kanoner til Nord-Trøndelag, mens mange gikk til Tyskland for omsmelting. Øvre toppbatteri ble bemannet 9. april 1940, og Colt luftvernkanoner var i aksjon. Men de viste seg for svake til å kunne skade de tyske flyene som angrep Oscarsborg. I 1944 ble flere av kanonene på Kopås, Husvik og Håøya flyttet til Ålandsøyen i Østersjøen under operasjonen Tanne. Dette ble gjort for å hindre Den røde armés fremrykning mot vest. Operasjonen viste seg å være helt bortkastet da Den røde armé gikk veien om Kurland, Latvia og nordkysten av Polen. Den tror jeg står der rett der oppe. Han skal gjøre det. For å gjøre turen enklere og mer innholdsrik anbefaler vi deg å kjøpe turkartet og turboka vår. Overskuddet av salget går uavkortet til rydding, merking og skilting av stier og skiløyper i Frogn. Støtt oss gjerne ved å tegne medlemskap i Frognmarkas venner. Du finner oss på www.frognmarka.no.